styrelserepresentant, styremedlem Ingrid Nygaard. Og bransjen i jenteklassen gikk til Ingrid von Hafenbredel fra Holmen Troppotur. Hun får da en pokal fra arrangøren og medalje. Sølvmedaljen deles ut av Oslo Akershus gymnastikk- og turnkretsrepresentant Heidi Fleischer, og nummer 2 og vinner av sølvmedaljen er Pernille Gulbrandsen, Holmen Troppotur. Hun får da sølvmedalje fra Norges Gymnastikk- og Turnforbund og pokal fra arrangøren. Gullmedaljen deles ut av Norges Gymnastikk- og Turnforbund styrelserepresentant Knut Arve Johannessen og Norgesmester 2015 turnkvinne junior Linn Finstad Nedre Glommatur. Hun mottar pokal fra arrangøren, gullmedalje fra Norges Gymnastikk- og Turnforbund, diplom fra Norges Gymnastikk- og Turnforbund, og hun skal også ha en egen glasspokal som går til Norgesmesterne fra Norges Gymnastikk- og Turnforbund. I tillegg så får hun noen blomster. Ingrid, hun skal ha blomster. Ok, de skal være flott. Dere blir da stående, og vi fortsetter premieringen, og da er det